Det er en tøff, lang, durable duell. Gratulerer med seieren, Simen. Tusen takk. Det var morsomt. Det var jo veldig intenst, da. Og han jo fryktelig god, så... Så nervene var litt høyspent der, men fikk gjennom noen bløffer og koste meg egentlig, så det var gøy. Følte du at det var noe tidspunkt her? Du hadde jo lenge livet ditt igjen, Espen, hvor matchen snudde, eller at du kjente litt på at det snudde, eller var det bare tilfeldigheter mot slutten? Nei, snudd og snudd. Altså, den snudde jo så klart når jeg mistet masse chips, men jeg følte ikke at det var noen sånn her momentum, at nå vet han hvor jeg liksom, nå tar han meg. Det var gøy at jeg følte det, men... Det klart, jeg hadde den jo ned I semi-gjørma der. Og så var det vel en hånd hvor en hero kaller en check race på turn, og så kommer han dit på river, og det var en stor pott. Og etter det så var vi ganske jevn, tror jeg. Og så tappte jeg en par små potter, og så var jeg plutselig underdog. Så ja, nei, det var en kul kamp. Mye kule hender, og ja. Gratulerer med tredjeplass, I hvert fall, Espen. Takk for det. Takk. Og du, Simen, du skal inn I en finalematch I morgen. Da møter du to ganger heads-up Norgesmester. Øyvind gikk seirende ut av sin duell her. Hvordan skal du hindre en freepeat, rett og slett? Nei, jeg får bare spille mitt spill, og jeg tipper jeg god nok til å konkurrere. Så da... Nei, det ikke noen spesiell måte å ta ham på. Jeg får bare spille kortet og spille mannen. Hva det du gjør riktig I dag? Nei, jeg var nok uredd, tror jeg, en fordel. Det sikkert fort gjort å bli redd når du møter en så sterk spiller. Så jeg kjørte noen bløffer, bare som funket, bare som ikke funket. Og så jeg sikkert god nok til å konkurrere, da, så da det kortet til slutt da, som avgjør det. Vi gleder oss I hvert fall til morgendagen. Tusen takk for at dere var med, og tusen takk også for oss, fordi det var siste duellen vi hadde I dag. Vi har en finale klar I Heads Up NM. I morgen så kommer vi også til å få se main event spill. Det starter fra klokka 12.30 på Steamen. De starter å spille klokka 12. Det bare å glede seg. Det kommer til å bli ordentlig action, og det nå den egentlige moroa begynner.